Jeg våkna opp i den samme senga jeg har våkna opp halvparten av mitt liv. Her i mitt hjem, kjære hjem. Til frokost spiser jeg det samme jeg har spist til frokost, så å si, hele mitt liv. Havregryn. Og litt kaffe på sida. Alle trenger jo kaffe. Så gjør meg i roligheten klar til å gå ut for å fullføre den daglige rutina mi. Jeg liker å gå rundt ute om dagen. Da virker alt så mye lysere enn det er hjemme hos meg sjøl. Et hjem. Jeg har opplevd utallige gleder og sorger i. Men det står like støtt. Det gjør jeg òg. Skal jeg være ærlig, syns jeg tida går altfor fort. Det samme gjør folkene som går i gatene. Som om de skulle hatt makk i ræva. Nei, de har altfor mye hast. Jeg har lært veldig mye her i livets lange gåte. Nesten 100 år gamle gåte, faktisk. I hvert fall for min del. Og en av de viktigste tingene jeg har lært, er å ikke haste for mye. Dette lærte jeg da på den harde måten, etter jeg mista min ektefelle for 15 år sia. Når sant skal sies, har verden min stoppa litt opp siden den dag. Vi lovde hverandre å bli gamle sammen, noe vi gjorde. Vi lovde å stå ved hverandres side i tykt og tynt, noe vi fortsatt gjør. Det er tingen med døden. Sjela, den dør aldri. Den er i konstant eksistens fra fødselen og ut i uendeligheten. Selve døden er nok bare et konsept vi mennesker har skapt for å ha et ord på at sjela går til den andre sida. Tror jeg at det er en himmel der ute, i det store blå. En mann som meg, som har sett så mye smerte og tragedie opp gjennom livet, må rett og slett bare håpe på det. En dag vil jeg forlate denne ensidige verden og krysse broa til den andre sida. Da skal det nok bli full fest med alle andre som venter på meg der. Det blir nok fint.